두시로 갈래. Ser ut som en 3-4 kilos. Shit, han blir ikke lei av lyden der, altså. Shit, det er grisig lyden. Holy shit, for et beist. Går det an å bli leit å gjøre her? Det tror jeg ikke. Fy faen. Jeg gjør det fest på kort et eneste kast.